Yes, Kim André, vi står her på Føyka. Det er bortekamp mot Frigg i morgen. Hvordan ser du på det oppgjøret vi skal ut i? Nei, jeg ser på det som oppgjøret vi må vinne, som alle andre. Ligger der vi ligger, så, men det har sett bedre ut nå. Så tatt så blir det en 3 poenger. Treningsuka har vært bra, med andre ord, etter siste kamp. Ja, det har vært litt tung mentalt kanskje, men gutta har fått løftet seg, ser det ut som. Så vi har fått noen gode samtaler, så får vi se om vi får det ut i kamp. Du har en lang karriere bak deg, med både oppturer og sikkert noen nedturer. Nå er jo en tung periode for Asker, med, hvis man leser tabellsituasjonen i hvert fall. Har du gitt noen betryggende ord til de gutta rundt deg? Nei, det er flere som har mye å komme her, uavhengig av alder og erfaring. Så det er viktigst at vi prater sammen, og det føler jeg har gjort, så det ser bra ut. Hva tror du kampbildet blir i morgen da? Nei, jeg tror det blir tøft inntil sitt oppgjør. Begge lagene må jo ha poeng. Så vi får se om det blir finspill eller ikke, det vet jeg ikke. Men uansett så er i hvert fall de store linjene klare. Vi må gå inn for å få full pott. Selvfølgelig, det gjør vi. Du er klar for å bidra med all din rutine? Om, selvfølgelig er det. Right. Du får komme ned i dusjen, så ses vi på hovedstadens kamparena i morgen. Det gjør vi. Bra det, hei.